Agenda Uganda er et prosjekt som skolen startet med i 2009. Fra den tid så har vi samlet inn over 900 000 kroner som går til Shell Africa International School i byen Kabale i Uganda. Skolen i Uganda har tre ganger hatt besøk av noen heldige elever og lærere fra Strand VGS. Og sist gang var i februar i år. Disse får se hva pengene går til, fremgangen, og for å virkelig oppleve at det vi gjør, det hjelper. Organisasjonen Child Africa, som jeg jobber gjennom, ble opprettet i 1997 med formål om å gi svært fattige barn muligheten for skolegang. Child Africa driver i dag to skoler i Uganda, en med Kwato og en i Kabale. Skolen i Kabale ble åpnet i 2007, og det er denne skolen Strand VGS gjennom prosjektet Agenda Uganda har støttet oss i 2009. Det er en non-profit organisasjon med ansatte som virkelig brenner for det de gjør. Tidligere lærer på Strand VGS, Rosmer Søyland, administrerende direktør i organisasjonen og gjør en fabelaktig jobb. Child Africa International School i Kabale har i dag sprengt kapasitet med ca. 350 barn og en egen klasse for døve. Skolen er nedslitt og har gjennomgående dårlig standard. Høsten 2011 begynte bygging av et nytt skolebygg. Dette var det første trinnet mot å realisere drømmen om en ny skole med plass til så mye som 2000 barn. På den nye skolen skal 20% av plassene være forbeholdt døve barn. Skolebygget er snart klart, og det er forventet at skolen tas i bruk innen få måneder. Årets innsamling har gått med til å bygge det siste gjenværende klasserommet, slik at skolen kan åpnes. Neste innsamling vil gå til å bygge kjøkken på skolen. Vi har hvert år en innsamlingsaksjon hvor vi samler inn penger til prosjektet. Det har vanligvis vært gjennom operasjon Dagsverk, men i år gjorde vi noe nytt i håp om å samle inn enda mer penger enn tidligere år. Og dette med stor suksess. Fordi årets innsamlingsaksjon hadde for første gang form av et sponsorløp som vi kalte Løp og Løft for Child Africa. Denne gikk av stabelen 24. april, og elever fra skolen sprang og løftet vekter etter å skaffe seg sponsorer. Resultatet ble på hele 400 255 kroner. Nesten firedobling i forhold til de individuelle foregående årene. Skolen har også i år innført fadderbarnprosjektet, hvor hver klasse har sitt eget fadderbarn, som de ved hjelp av å gi 20 kroner hver, gir skolegang, et bedre liv og håp om en lysere fremtid. Du kan lese mer om prosjektet på nettsiden vår agendauganda.no.